Det var en gang en prinsesse. Slik begynner også sagaen om prinsessen som ble dronning Åsa, Osebergdronningen, stammor til Hårfagre-ætten. Hennes sønn, Halvdan Svarte, var Harald Hårfagres far. Dronning Åsa var utvilsomt en høyt kultivert kvinne. På hennes gård Oseberg i Slagen hadde hun fremragende kunsthåndverkere som laget de praktfulleste arbeider i tre, metall og tekstiler. Treskjærerkunsten stod særlig høyt etter de jordfunn som er gjort er disse kopier fremstilt. Originalene er så skjøre at de ikke lenger tåler å berøres. Billedvevningen stod også meget høyt. Her er en kopi av et av de funne arbeider. Ved sin død ble dronningen med sin trellkvinne hauglagt i sitt praktfulle lystfartøy. Det meste av hennes eiendeler ble hauglagt med henne. Foruten skibe, som et av de praktfulleste og best bevarte oldtidsfunn som gjort i Europa, fantes der en vogn. Flere sleer, husgeråd, klær, tekstiler og en mengde andre ting. Funnet var så rikt at fremmede vitenskapsmenn sidestiller det med Tutankhamen-funnet i Egypt. Funnet er nå oppbevart i oldsakssamlingene i Oslo. I over 1000 år fikk dronning Åsa hvile i sitt skib inntil funnet og utgravningene ble foretatt i 1903. Nå har Vestfold Bondekvinnelag, i samarbeid med Vestfold Historielag og en rekke offentlige og private institusjoner, gjenreist gravhaugen. Det er kvinnene som har vært i drivende krefter i dette arbeidet. Her setter de sine navn på det dokument som sammen med bidragsydernes navn blir hauglagt i graven. Formannen i Vestfold Historielag føyer sitt navn til de andres. Sarkofagen består av en hermetisk tett sveiset aluminiumskiste. Den er en gave fra Nordisk Aluminium. Kisten er lagt ned i et uthugget hulrom i en massiv granittblokk, og en annen granittblokk blir lagt over. Siden gikk det bud at folket fra byen og bygdene skulle møtes ved gravhaugen for med musikk, sang og taler og minnes Osebergdronningen. Det for folk på alle veier, som det heter i sagaen, og byens mest kjente menn møttes på stevneplassen. En liten pike med blomster møtte hans kongelige høyhet kronprins Olav da han kom bilene til stevneplassen. Og så hilser han på den fremmøtte mottagelseskomiteen. På stevneplassen var det samlet mellom 4 000 og 5 000 tilskuere. Et stort sangkor og et større orkester brakte Osebergdronningen sin hyldest. Direktør Lindbo, som formann i Vestfold Historielag, ønsket hans kongelige høyhet og den fremmøtte forsamling velkommen til stevne. Han ga en orientering om hensikten med stevne og utbrakte et leve for hans kongelige høyhet. Deretter talte professorene Brøgger og Håkon Skjetlig om Osebergfunnet og dets historiske verdi. Til avslutning talte hans kongelige høyhet kronprins Olav og tegnet et vakkert bilde av Osebergdronningen og våre forfedre fram til i dag. Hans kongelige høyhet forlot stevneplassen, ledsaget av den nye fylkesmannen Oskar Torp og formannen for Vestfold Historie.